Hallo! Jeg heter Espen. Du ser på Øltid, en YouTube-kanal om ølbrygging! I videoen hvor jeg hadde fått meg en ny korkemaskin, så sa jeg det at jeg kunne lage en video hvor jeg tapper øl med beer gun. I dag så skal jeg tappe juleølet på flaske. Så jeg har fått satt på etikettene her. Oi! Jeg tenkte jeg kunne vise i dag hvordan jeg tapper øl med beer gun. Nå er jeg, som jeg også sa i den videoen hvor jeg sa at jeg kunne lage den videoen her, jeg er ingen ekspert på det, og jeg føler at det er litt sånn at man må kjenne litt på kanskje kullsyra, temperaturen i fatet, med hvilket trykk man skal kjøre. Det tar vi underveis. Det jeg tenker at kan være interessant da, for dere som ser på, det er å se hvordan jeg har setupen min når jeg tapper. Jeg tenker det at når vi skal tappe øl, så er det greit å ha en bra arbeidsstasjon. At ting er i nærheten av der vi holder på, og at ting kan gå enkelt og smidig i tappeprosessen. Jeg bruker som sagt beer gun. Dette er en Blichmann beer gun. Det er versjon 2. Det finnes en eldre modell også, så dette skal være den nyeste. Det er made in USA. Så dette er en pistol man fyller øl ferdig karbonert. Det må selvfølgelig ikke være ferdig karbonert, men det er veldig vanlig å gjøre det. Kan vise hvordan den fungerer etterpå. Den er på en måte, det er to inntak her. Det er gass og øl. Viser hvordan den funker når jeg har fått satt opp arbeidsstasjonen her. Og så skal jeg gå gjennom hvordan jeg rengjør utstyret underveis. Og så kan vi også se når jeg tapper. Men som sagt, først, viktigst av alt, skape gode arbeidsforhold. Så nå skal jeg sette opp arbeidsstasjonen. Sånn, da er i og for seg arbeidsstasjonen satt opp. Det jeg må gjøre nå, det er å få desinfisert de flaskene, og så må jeg få desinfisert beer gun. Jeg begynner med flaskene, så tar jeg rett og slett bare litt Saniclean oppi flaskevaskeren, eller hva det heter for noe. Tar en flaske, opp ned, spruter oppi. Dypper den nedi, så hele tuten blir desinfisert, og henger på tre. Og sånn går dagene helt til vi har et fint juletre. Det passer jo veldig bra når det er juleøl vi skal tappe. Og så må vi ha noen korker. Jeg skal bruke noen god julkorker. Dem har jeg fått fra beergear.no. Kan legge link til dem i beskrivelsen. Nå gidder jeg ikke å telle, så da tar jeg en par never sånn, som det gjelder fylle på litt etter hvert. Da ligger de oppe i Saniclean. Så bruker jeg egentlig å ta av den her. Ja, det er lett å gjøre med en hånd. Sånn, så er det litt lettere å få tak i korkene når jeg skal korke etterpå. Kjører også Saniclean i den flaska her. Det er en flaske som jeg har beer gun oppi når jeg ikke holder igjen. Da blir jo den holdt desinfisert. Så har jeg funnet ut at en champagneflaske, det passer egentlig veldig bra. Den er stabil så lenge det er vann i flaska. Hadde den vært tom, så hadde jeg nok ikke stort like mye på den. Nå er gasslangen påkoblet. Jeg har to regulatorer, så her er det en som skal gå ned på fatet, og så er det den som går
til Beargun. Her har jeg en John Guest-kobling. Her det originalslangen. Og her passer en 3/8 i begge ender. På den måten så kan jeg ta slangen fra hverandre. Så den ikke må være påkoblet hele tiden som oppbevaring. Det neste nå, det å finne fram den slangen her. Det ikke originalen. Jeg har faktisk aldri brukt originalen. Det her skal vi se. Det her tre 16-dels tommer ølslange, sånn tynn ølslange. Og så har vi litt av originalslangen der. Grunnen til at jeg har litt av den, for at da passer den i her. Sånn. Og så ser du også at ølslangen nå, den passer rett nedi. Det jeg gjør nå, det at jeg har en flaske der. Det pumpeflaske med Starsan. Den har jeg også laget en video på. Kan ta så linke den i beskrivelsen. Koble på ølslangen som går inn på Beargun. Nå det trykk i flaska der. Kan vi ta pistolen. Og så har vi to funksjoner her. Her har vi gass. Nå har jeg ikke skrudd på gassen ennå. Men det den vi skal bruke etterpå til å fløsje flaska. Og så har vi her. Det til ølle. Men nå kommer det jo da, forhåpentligvis, der kom det. Starsandvann. Så nå går det Starsandvann fra flaska her nede, gjennom ølslangen som vi skal ha øl i etterpå, og ut gjennom Beargun. Så på den måten så får jeg desinfisert Beargun, der ølet kommer i kontakt med slangen. Sånn. Kobler den fra. Så da det som skal desinfiseres, desinfisert. Så det jeg skal gjøre nå, det å få koblet meg på fatet. Det første jeg må gjøre, å slippe ut litt trykk. Nå det bra trykk her, og så høyt trykk ønsker jeg ikke å ha når jeg skal tappe etterpå. Hører det fres, men det mye mindre. Tar jeg den her, den skal jeg da koble på øl ut. Sånn. Og så går jeg opp, skru på regulatoren. Så da spørsmålet hvor mye trykk vi skal ha. Spesielt på fatet, som den her. Her det trykket som skal purge flaskene, altså trykke ut oksygenet. Da står det i manualen at det skal være rundt 6 PSI. Det 0,4 bar. Den trenger vi ikke å gjøre noe med. Den kan bare stå. Den vil ikke påvirke noe skum uansett. Her derimot så det vi kan justere. Begynner på 0,5 bar. Mer trykk opp mot 1 har jeg merket at da begynner det å bli skum. Så noen ganger også har jeg vært nede i 0,3-0,4. Så vi får bare teste nå, og så det den regulatoren her med trykket i fatet, som vi kan justere etter behov. Så da det bare å koble på gassen. Det som litt greit nå, det å bruke plastikkhandsker. Kommer til å ta mye i Starsa nå, og det sliter på huden. Det ganske sterkt, så da det på med handsker. Sånn jeg kommer til å gjøre det nå, det at jeg kommer til å tappe opp i en isboks som jeg har stående her sånn. Og så kommer jeg til å bytte hånd fra høyre til venstre for å sette på korken med en hånd her sånn. Og så har jeg mellom beina en bøtte med vann som jeg dypper flaska ned i før jeg setter den på håndkle bak her. På den måten så kan jeg jobbe med å ha Beargun i hånda hele tiden. Jeg har merket at det går mye fortere enn om at jeg skal sette den ned i flaska her mellom hver flaske jeg tapper. Så jeg har funnet en ganske grei måte å gjøre det på nå, synes jeg, som går radig. Da kan jeg jobbe litt med begge hendene, og så sparer jeg tid. Så har jeg også bak meg et håndkle på bordet her, som jeg kan flytte flasker når det fullt her.
Man blir litt sliten i hendene av å holde på med det, så det greit å ta seg faktisk noen pauser innimellom. Jeg har også alltid en klut tilgjengelig. Det for at det kan bli litt klin rundt korkemaskinen, så da tørker jeg bort det. Og det blir også litt skum som kommer til å komme ut av flaskene, derfor har jeg også nå bruker jeg litermålet her, som jeg kommer til å kunne helle det oppi. Så jeg prøver å holde minst mulig væske nedi her. Jeg har også et glass her, det skal vi begynne med nå. For nå skal vi ta oss og teste og se hvordan trykket er her. Nå er det jo SaniClean i beergun og ølslangen, så da kan jeg egentlig bare trykke på knappen, så skal det komme øl etter hvert. Sånn, nå kommer det øl. Heller jeg ut det. Og så er jo den nesten som en ølflaske i bunnen her. Så da trykker vi. Så kan vi se litt hvordan det her kommer til å gå. Kan vi se at det er litt skum, ikke veldig mye. Så ser vi litt gangen i hvordan det foregår også oppi flaska. Jeg synes ikke det er veldig mye skum. Selvfølgelig så er det her. Det her er styrkedrikk til jobben. Så det er veldig viktig å gjøre den testen her først. Da er vi klare. Skål! Så da tar vi en flaske, setter opp i boksen, tar opp beergun. Nå er det litt vann med desinfisering her, så jeg trykker en gang på gassen. Kan vi se her nå, kommer det gass ut? Kan vi høre også? Høre mikrofon. Ned i flaska, helt ned i bunn. Og så trykker jeg her, og så teller jeg til ca. 8 sekunder. Så da blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Drar i pistolen her. Så nå kommer det øl. Så forhåpentligvis nå, så blir det ikke skumbonanza. Tar det litt tid å fylle flaska. Jo høyere trykk du kan ha på regulatoren, selvfølgelig jo kjappere går det. Nå ser vi her. Nå nærmer vi oss toppen. Det jeg ønsker, det å dra på korken på skum. Så jeg vil ha litt skum. La det komme litt. Drar jeg opp. Kommer det skum. Korker. Og så ser vi det litt øl på flaska ned i vannet. Og så setter vi den her til tørk. Så har jeg kluten i nærheten, så jeg kan tørke underveis her. Så er det bare å fortsette med ny flaske. Teller til 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inn med pistolen, kommer øl. Grunnen til at man bruker CO2, da, det jo fordi at man ønsker å pushe ut oksygenet fra flaska, sånn at holdbarheten på ølet blir bedre i flaska. Da. Så også i mellomtida så har jeg satt på en ny kork. Synes trykket her nå funker bra. Jeg tror nok det ville komme litt mer skum hvis jeg hadde dratt på. Så det her blir ganske bra det. Du kan se hvordan jeg holder beergun nå. Det egentlig en litt dårlig arbeidsstilling. Jeg skal ta så vise neste flaske hvordan jeg kan holde, som jeg har funnet litt bedre.
kommer det skum. Så det det å prøve å kappe på skummet. Har vi skum? Og drar. Sånn. Ned i vannet. Tar vi en ny flaske. Og så trykker vi 8 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så holder jeg sånn med tommeren. Det en litt bedre stilling. Så kan man heller variere litt. Så ikke man blir så veldig sliten i hånda. Finne fram kork. Kommer det skum. Da blir den opp. Slipper. Kapper på skum. Ned i vann. Og sånn fortsetter det til hele tre tappa. Så da det bare for meg å kjøre på og få tappa ølet. Og så må man ikke glemme å ta seg noen pauser underveis. Skål! Da, en drøy times tid senere, så ølet tappa på flasker. Skal vi se hvor mye det ble på cirka en time. 36 flasker. Så ja, litt pauser av det jeg innimellom. Måtte opp på dass. Det som skal sies at fra jeg viste i videoen fra begynnelsen til slutten, så fikk jeg mer dreisen på det. Du kommer liksom inn i zonen mens du står og tapper. Jeg sto og så på Short Circuit Brewers, hadde livestream på skjermen her nede. Så jeg synes det litt kos å stå og holde på. Det blir litt svinn når man bruker Bear Gun. Her har vi litermålet som jeg helte opp i fra isboksen som på det som hadde skummet over. Det litt mer her nå enn det det faktisk var, fordi jeg hadde jo litt starsand i slangene og sånn i starten. Men jeg kan se her nå at det rundt 7-8 dl. Si 7 dl da, som har blitt gått i spille på 36 flasker. Nå hadde jeg ikke helt fullt fat, for jeg har jo smakt litt på fatet før jeg tappet det på flasker. Men ja, så litt svinn må man regne med når man bruker Bear Gun. Når det gjelder rengjøring av pistolen etter bruk, så det egentlig litt samme prosedyre som man gjør når man skal desinfisere den før bruk. Det å få skylla gjennom slangene og gjennom løpet på Bear Gun. Og sørge for at den kan få tørke ordentlig. Så det jeg bruker å gjøre, det å koble fra ølslangen etter at jeg har spylet gjennom. Og så snur jeg pistolen og klemmer inn avtrekkeren, for da vil det som i løpet renne ut. Så tar jeg bare litt papir og tørker den godt utvendig etterpå. Kan sikkert også kjøre PBW eller annen vaskemiddel på den innimellom. Jeg har ikke gjort det noe særlig. Jeg har egentlig bare sørget for å få skylle den rent godt med en gang jeg ferdig med å bruke den. Og det har funket egentlig veldig bra. Nå har ikke jeg noe lang fartstid med Bear Gun, men ja, jeg føler jeg begynner å komme inn i det nå. Så for å oppsummere hvordan jeg tapper øl på Bear Gun, det nummer 1. Få en god arbeidsstasjon. Prøve å ha alt tilgjengelig, sånn at man ikke må drive og farte for mye. Beste det å kunne bruke begge hendene, sånn at man hele tiden i jobb. Da vil det gå på skinner og gå litt sånn på, hva det heter for noe igjen da? Samlebånd. Så det jo litt det den jobben her Det samlebånd. Og så det greit å ta seg noen pauser innimellom, for du kan bli sliten. Nå står jeg ganske høyt når jeg holder på. Det har jo rett og slett med bordet jeg har tilgjengelig her nede å gjøre. Kanskje litt bedre hvis du står med det litt lavere, men samtidig så har jeg muligheten da til å korke med en hånd i den høyden. Det hadde jeg slet med hvis jeg måtte ned, så
Finn deg en god arbeidsstasjon som passer deg, som du syns bekvem. Så syns jeg det kjekt å kunne dyppe flaska i vann etter at jeg har cappa den, for det kommer alltid litt øl på flaska. Og så tar jeg alltid på etikettene før. Jeg gjør i hvert fall helst, så tar jeg dem på før jeg fyller øl på dem. Og de etikettene her fra Markmaster, de tåler å bli litt bløte helt uten problem. De sitter veldig godt, så det også et tips. For nå det kald væske her. Ølet jo kaldt i det jeg tapper det, så da det vanskeligere å få på etiketten. Måten jeg har fylt på i dag, den basert etter en video jeg har sett på YouTube som heter Low Oxygen Canning fra Brian Rabe. Det en video hvor han egentlig gjør det på samme måten som jeg har gjort i dag, bare at han gjør det med boks før han skal bokse ølet. Jeg kan også legge en link til den videoen i beskrivelsen, så kan dere se hvordan han også gjør det. Trykk abonner-knappen, del gjerne kanalen hvis det noen du kjenner som interessert i ølbrygging, om de har lyst til å begynne å brygge eller om de brygger, det spiller ingen roll. Her alle velkomne. I beskrivelsen så kan du også finne hvor på sosiale medier du kan finne øltid. Tusen takk for at dere så på den videoen her. Sleng inn en tommel opp. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvis du har noen kommentarer, spørsmål. Jeg føler at du kan ikke ta meg på så veldig mye på det jeg gjorde i dag, men hvis du har det, selvfølgelig skriv det, eller kom også gjerne med spørsmål. Vi snakkes i neste video. Takk for at dere så på. Vi snakkes. Skål!